Hei, er du med og gir gode råd og veiledning og tips til Norges Bankforbund? Vi er ute etter 100 gode hverdagsråd, og jeg har kommet med mitt råd. Det er å sette opp en dagsplan, en skriftlig dagsplan, hva det skal gjøre. Men vi har også en liten premiering for de som er med og gir gode råd. Så hvis du vil være med og konkurrere, så har du også med trekninger på 5 av disse Weidmann-bildene som jeg har her. Ikke et stort Weidmann-bilde som du har på veggen, men kanskje et miniatyrbilde. Et Weidmann-bilde som ble malt i 1989. Bestående av 4 frimerker, rammet inn, men hvorfor ikke? Du har en Weidmann likevel. Lykke til, kom med ditt råd, slik at vi kan høre på det, alle kan ha nytte av rådene.